Sånn, da begynner vi på gjennomgang av oppgave 3. Etter å ha slitt oss gjennom en time med feil. Og som dere så var det ikke så lett å gjøre feil på bestilling, for av og til så virker det også, det man tror ikke virker. Som en generell tips så vil jeg si at dere må prøve å holde dere til en. Når dere har funnet en god måte som fungerer, så bruk den hele veien, noe som dere er trygge på. Det er ikke noe vits å gjøre noe kult eller fancy bare for at jeg gjorde det, eller så noe på nett eller noe sånt. Gjør det enkelt og greit. Ok. Tenk dere at dere jobber i en bedrift, og dere får beskjed om å gjøre noe, og så får dere en beskrivelse som kan ligne litt på den oppgaven min her, hvor ikke alt er klart og tydelig. Eller for å holde det litt mer jordnært, tenk dere at dere er på eksamen, og dere leser en oppgave og ikke skjønner alt som skal gjøres. Da må dere selvfølgelig lese den en gang til, og så videre, men det dere ikke skjønner, det bør dere spørre om. Særlig en jobb. For hvis dere leverer noe annet enn det kunden ber om, så blir kunden veldig misfornøyd, og så får dere ikke jobben neste gang. Hvis dere gjør det i eksamenssituasjon, så kan dere få et mye dårligere resultat enn dere fortjener, fordi at dere misforsto oppgaven. Og i forhold til en sånn innlevering som det her, så kanskje dere bruker mer tid enn dere hadde trengt, uten at dere lærer noe mer. Så vær så snill og spør, hva mener du med for eksempel den siste linja? Skriptet skal skrive ut en linje for hver verdi. Først verdien, og deretter den konverterte verdien. Og da var det noen som tolka det som at man skulle skrive ut en linje med minimumsverdien, og en linje med maksimumsverdien. Og noen som pratet med meg skjønte at jeg ville ha alle linjene imellom. Men da spør dere, som sagt, en kunde som gir en sånn spesifikasjon da, og får tilbake noe helt annet enn han ber om, han blir veldig, veldig, veldig misfornøyd. I det kurset her så er det ikke så farlig. Så det var den biten om å spørre. Hva betyr de her tingene? Og det er god trening å prøve å skjønne hva andre folk mener. Så er det å lese oppgaver. Så den handler om kontrollstrukturer. Her kunne jeg eksplisitt ha sagt til dere, og det sa jeg vel også nede på labben i alle fall, at her skal vi bruke if, vi skal bruke while, og vi skal bruke for-løkke. Vi skal altså bruke alt vi har lært. Noen ganger står det, andre ganger står det ikke. Så står det at den bygger på oppgave 2, og vi har laget de her tre funksjonene. Jeg skal gjenta de nå, hvordan jeg tenkte når jeg lagde de. Men det er på en måte bare forutsetninger, og så kommer det. Brukeren skal altså velge mellom de her tre mulighetene. Hvordan han velger mellom de, det er opp til dere, men dere vet, har alle sammen skjønt at du måtte bruke input for å på en måte få et eller annet svar tilbake fra brukeren. Han må velge et eller annet. Og så skal han hjelpe brukeren hvis han velger feil. Så kanskje det må være en while-løkke som går helt til du har fått riktig svar. Og så skal du på en måte gjøre det samme, men i stedet for å spørre om mulighetene, skal du spørre om nedre og øvre grense. Så det er tre ting du skal spørre etter og få svar på, og du skal hver gang hjelpe brukeren. Så de her tre oppgavene der, de er like de tre delene. Så når du har løst en av de, så har du tegninger for hvordan du skal gjøre øvre og nedre grense. Ok, og så til slutt så kommer det skriptet faktisk skal gjøre. Du skal skrive ut en linje for hver verdi, først verdien og deretter konverterte verdien. Ok, så når man skal gjøre det, så kan man hive seg over og løse alt sammen samtidig. Og dere har skjønt meg at det er ikke noe lurt. Så det jeg ville gjort hvis jeg løste en oppgave her, det var å nå skal jeg lage funksjonene først, men det hadde dere gjort i oppgave 2, så jeg gitt at funksjonen var på plass, så hadde jeg bare klippt de ut og limt de inn igjen, ferdig med det. Og så ville jeg gjort den nederste biten, som på en måte er det skriptet skal gjøre. Og i stedet for å spørre brukeren, så ville jeg bare hardkode det. Ok, tenk at brukeren valgte konvertering fra NOK til euro, og tenk at han valgte 100 og 200 som øvre verdi. Så ville jeg begynt med det. Og så vil jeg ha gjort det, så det er det jeg skal gjøre nå. Alternativet er å gjøre omvendt da. Det er å begynne med de tre valgmulighetene, og få det til å funke, og så gjøre den nederste biten til slutt. Men det jeg tenkte var at det viktigste skriptet gjør, det er kanskje den hovedbiten her nede, det er veldig tilfredsstillende å få det til å virke, hvem vet. Og så var det litt sånn vanskelig det her å hjelpe brukerne, så jeg har lyst til å begynne med noe enkelt, og så gjør det vanskeligere for meg selv etter hvert. Så akkurat nå så skal jeg skrive en funksjon,
Og det er den der nok til euro. Og de to andre, de kan jeg lime inn. Jukse. Så alle sammen husker det der, og nok to euro, for eksempel, kunne hete. Og så er det viktig da, å gi de her input, eller argumentene til funksjonen, gi de noen gode navn da. Gi et godt funksjonsnavn, nok to euro. Jeg holder meg til engelsk, så jeg skjønner at den der går fra norsk til, fra norske kroner til euro. Input er norske kroner, og vi vet at den skal returnere euro i utgangspunktet. Nå har jeg ikke satt hva euro skal være. Og så skal jeg slå på den der indenten som driver og slår seg av helt igjen. Og så kan man slå opp i en eller annen tabell og finne ut raten for euro. Og la oss si at den er 9,1 akkurat nå. Norske kroner delt på det er like euro, og så returnerer du euro. Det er den funksjonen ferdig. Så er det noen da som kanskje ser at nei, vi bruker ikke den euroen mer enn en gang. Vi trenger ikke ha den, så vi kan... Ofte vil dere se det her da. Bare en dobbeltsjekk at vi faktisk tar opp, det gjør vi. At den returnerer verdien direkte. Hvis ikke du bruker den verdien noen flere ganger, så returnerer den direkte. Hvis jeg har lyst til å gjøre den funksjonen her litt bedre, og det skal vi alltid prøve å gjøre, så vil det jo være i motsetning til de andre funksjonene som konverterer fra kilometer i timen til meter per sekund og fra Celsius til Fahrenheit, så vil den raten være variabel, eller vekslingskursen. Ok, så vær litt forutseende da, og gjør den til en variabel, og så gir vi en standardverdi. La den være da 9,1 eller 8,9 eller kursen det siste året, eller et eller annet fornuftig. Og så gjør du det sånn i stedet for. Og så skal jeg ta den der kilometer i timen til meter per sekund, også bare for moro skyld. Kilometer i timen. Og da kan vi noen gang bare si return med en gang, og det er kilometer i timen. Og så har de fleste her nå bare puttet inn tallet. En del på 3,6 som gir dere et eller annet. Men hvorfor ikke la funksjonen dokumentere hva dere har gjort? Litt mer. Så 1 kilometer det er 1000 meter, og 1 time det er 3600 sekunder. Fordelen med det der er jo selvfølgelig at hvis du har noe som matcher akkurat, for eksempel 72 kilometer i timen, så får du et eksakt svar. 20 meter i sekunde, i stedet for 20, et eller annet, eller 19, et eller annet. For når dere putter inn det avrundet svaret på 1 del på 3,6, dere skriver ikke 1 del på 3,6, men dere skriver svaret på det, så får dere ikke nøyaktig. Og da skjønner dere at dere kan gjøre det samme med Fahrenheit også, men der har de fleste selvfølgelig gjort det. Og så kunne man ha skrevet en kommentar da, for de som ikke skjønner hvorfor du har gjort den utregningen der. Nå skal jeg klippe og lime fra den siste. Ikke for at jeg ikke husker det, men det burde jo gå. Hvis jeg klarer å åpne riktig fil, så burde det gå fortere. Ikke se på resten av dette greiene da, akkurat nå. Sånn, der har vi den. Og så skal jeg ta bort convert. Jeg skal sells til Fahrenheit. Greit. Der er funksjonene mine. Minn meg på slutten av timen at vi gjør det om til et bibliotek eller en modul. Sånn som vi har sett hvordan vi gjør det også, for det er en naturlig ting å gjøre. Så minn meg på det. Ok, så som noen har gjort, så sier vi at choice user selects 1, 2 or 3, som da mappet i de funksjonene, ikke sant? Så akkurat nå så valgte han 1, for nå tar jeg bare hardkodere. Minimumverdien han valgte, det var 100 norske kroner, og maks han valgte, det var 200. Og som dere merker til, så er de her valgene uavhengige. Først så kan du velge metode, og så velger du øvre og nedre verdier. Og hvis du velger en annen metode, hvis jeg velger 3 da, som ville vært en Celsius til Fahrenheit, så kunne jeg fortsatt bare valgt noe tall for øvre og nedre.
Så det spørsmålet øvre og nedre, de er felles for konverteringen. Du trenger ikke ha de separat. Men jeg skal ta det der. Så nå har jeg altså hardkodet det. Det jeg mener, nå har jeg på en måte gjort oppgaven min litt enklere. I stedet for at du spør brukeren og hjelper brukeren og sånt, så har jeg bare tastet inn det brukeren har bestemt seg for. Så, if choice er lik 1, da skal vi gjøre den første funksjonen som er nok til euro. Så i utgangspunktet da, så kan du nok to euro. Og hva er input? Jo, bare for å starte så kan vi begynne med minimumsverdien. Bare for å få en start, ikke sant? Og så skulle vi ha oppgaven så at den skulle skrive ut først verdien og deretter konverterte verdien. Så hvis du skal ha det veldig stygt, så kan du bare skrive verdien, altså 100, og nok til euro. Jeg er veldig glad for at de fleste har brukt en sånn streng format, så det ser litt finere ut, men det her var jo det jeg ba om da. Så hvis han velger 1, så matcher det den funksjonen der oppe, og da skriver jeg ut det der. Og så sjekker jeg at det funker. Legg merke til det, jeg sjekker allerede nå at det funker. Jeg skriver ikke en linje til. Ikke etter 20 års programmering. Jo, ok, jeg hadde skrevet litt mer hvis jeg ikke var satt foran dere, men det å sjekke hele veien, om det nå er Apache-overligger, om det er Samba, eller hva pokker det er, når dere har gjort noe som dere tror funker, så sjekk. For da får du en følelse på at du har kontroll. Ikke sant? Ok. Da kan jeg enten løse nå det med forløkke, for å sprinte ut alle verdiene, eller jeg kan ta choice. Men det første jeg vil gjøre er å bytte ut 100 med min, sånn at jeg bruker verdien der, og min der. Og det er klart, unnskyld, sånn, hvis vi klarer å få bort innrykket der nå, sånn, at vi kunne, sånn, nå har vi tatt øvre og nedre grense. Ok, nå har vi kommet litt lenger, og så går jeg tilbake igjen hit, og så sjekker jeg, ok, supert. Og så ser jeg på oppgaven igjen, skriv ut en linje for hver verdi. Ok, og det her er da linje for hver verdi, hva betyr det? Og da spør vi, du foreleser, hva mente du egentlig med for hver verdi? Mente du bare øvre og nedre, eller mente du imellom? Og hvis det ikke gikk an å misforstå det, så er det ingen som blir drept for det. Men her har jeg da spurt foreleseren, at han mente alle imellom, ja. Nei, men da er ikke dette rett. Da må jeg forløke. Og da sier jeg, for alle nok i range, fra minimum til maks. Og hvis du skal ha med den siste, så må det være pluss 1. For dere vet, den er ikke inklusiv den siste. Og så tar vi da, og gjør sånn. Og da går den ikke over min lenger, men den går over de norske kronene som du har forløkka de løper over. Og for å slippe å få så veldig, veldig lang utskrift, så tar jeg meg frihet nå til å endre fra 10 til 20. Så går vi tilbake nok en gang. Og så ser vi at, herlig, syntaksfeil. Og det kom etter range akkurat der. Ja, ok, da er det kolon. Det hadde dere ikke sett med en gang. Eller kanskje dere ser den, har blitt så vant til å se den feilmeldingen at yes, det funker. Og nå er det en verdi for alle sammen imellom. Helt klart mulig å misforstå oppgaven, slapp av. Men det er ikke noe mer å si om det. Helt klart mulig å misforstå. Neste bit, jo, det er at jeg skulle velge mellom de tre metodene. Så hvis valget var 1, så gjorde jeg det der. Og så er spørsmålet, hvor mange valg skal jeg ta? Jo, det er 3 valg, så det passer ikke så bra å ta else. Jeg kunne gjort sånn. Jeg skal bare vise dere en måte å gjøre det på, da, som ikke er optimal. Men det er å si else, og så tar vi en ny forløkke. Jeg skal bare rykke den inn. Skal vi se. Det burde vært sånn, men whatever. Da rykker vi den inn manuelt. Det går fint det også. Så hvis det ikke var det første valget, så tar vi en else og en nytt choice, ikke sant? Og så tar vi en else på den. Jeg tror ikke det var noen som gjorde det sånn. Som jeg har sett på labben i alle fall.
Så hvis det ikke var for valg 1 og ikke valg 2, så kunne man jo trodde at det var valg 3, men det der, det blir så tungvint. Så da husker dere at den her if-konstruksjonen, den har en elif som er utelukkende. Så det er det vi bruker. Så enten så har brukeren valgt 1, eller så har han valgt 2, eller så har han valgt 3, eller så har han valgt feil. Og det er her jeg skal hjelpe spørsmålstegn, kanskje. Det har jeg ikke tenkt på enda, hvordan jeg skal hjelpe brukeren. Jeg har ikke tenkt på det helt tatt, jeg har bare tenkt at han kan velge 3 forskjellige ting. Ok, så da når han velger 2, da er det den kilometer i timen. Så for å gi de her forløkka gode variabler, kilometer i timen. Ja, men rangen er jo den samme. Og kilometer i timen. Og den funksjonen blir da kilometer i timen to meter per sekund. Litt ulogisk at det er akkurat det navnet, men kilometer i timen. Og så ser vi, og på choice 3, så er det Celsius det går over. Å ja, men min og max er jo det samme. Øvre og ned, ja, flaks med det, gitt. Og så ser vi at det, her var det Celsius 2 Fahrenheit. Ok. Nå har jeg hovedstrukturen faktisk i programmet mitt på plass. Så hvis nå brukeren min velger 3, så får jeg noe annet. Hvis brukeren min velger 2, så får jeg noe annet. Hva kalte jeg funksjonene? Kilometer per time, ja. Det burde vært en P der i tillegg da, men det var whatever. Da får jeg det. Ja. Nå har jeg løst nesten alt nå, bortsett fra at jeg har ikke spurt brukeren om noe som helst. Men jeg har hovedstrukturen. Og så ser vi på koden her, så ser vi at vi driver jo og gjentar oss selv litt rande. Vi har 3 forløkker som løper over akkurat det samme. Og det eneste som egentlig er forskjellig, det er navnet på funksjonen her. At jeg kaller variabelen forskjellige ting for å gjøre dem litt mer synlige, det har ikke så mye å si. Så det her er det jeg gjorde i løsningsforslaget, men en forbedring her er å gjøre om denne forløkka til en funksjon som gjør det valget for deg. Fordi at hvis jeg skal rette den her nå, hvis det skal være range pluss 2, så må jeg gå inn 3 plasser nedover her og fikse det, ikke sant? Men hadde du gjort om til en funksjon som du brukte der, så hadde det vært 1 sted å fikse det. Så det er 1 viktig prinsipp som dere skal lære dere i løpet av det kurset her. Og det heter DRY. D-R-Y. Don't repeat yourself. Og gjerne med et F inni der. Prikk, prikk. Ikke gjenta dere. Fordi at da må du for det første rette mange plasser imellom. Og du kan gjøre feil. Så det er utrolig, altså det er kanskje det viktigste dere kan lære. Don't repeat yourself. DRY. Og nå gjør vi, i begynnelsen så repeterer vi oss selv veldig mye, etter hvert så unngår vi det. Så i det tilfellet her, så er koden ganske kompakt. Det er ikke noe gærent med koden som sådan, men de her forløkene er identiske. Det eneste som er forskjellig, det er funksjonsnavnet vi kaller. Det burde vært en funksjon som gjorde den jobben her. Det kan jeg overlate til dere. Ok. Da må vi gjøre det her choice. Og det er klart. Ditt valg. 1 er lik. Nok 2 euro. Nå gidder ikke jeg skrive noen fine meldinger til dere. De fleste som jeg har sett så langt har gjort det her veldig fint. Kilometer, prikk, prikk, prikk. 3 er lik. Og så lar vi min og maks være foreløpig. Og det her var på en måte en start. Nå spør vi brukeren om noe. Og vi tar
Vi kunne gjerne tatt en blank linje. 3 var feil. What? Det var den første tingen man tenker, ikke sant? Du har valgt 3, det var jo helt riktig. 1 da. Hæ? Ja, men jeg sjekker jo her nede med, det er jo lik 1. Det er den første tingen alle sammen gjør feil. En eller annen variant av det her. Ellers så gjorde de noe annet. Kanskje de allerede hadde oppdaget at de måtte bruke int her oppe. Men den første biten som vi lærer nå er at input og for så vidt argumentet på kommandolinja, det er alltid streng, tekststreng. Ok, hvordan skal dere klare å finne ut av det her da? Ja, hva er det som er gærent? Du ser at du skriver inn 1, men det blir ikke lik 1 her nede. Jo, da kan dere jo ta type på choice da, for å finne ut hva er det her for noe rart. Det er jo en variant. Ja, det var ikke tall allikevel. Det var en måte å kanskje begynne å tenke på det. Men den er ikke så lett fordi at her nede så klager den ikke, ikke sant? Å sammenligne tekststrengen med tall, det går helt fint, for de er ikke like. Det er ikke noe gærent med å sammenligne tall med en tekststreng. De er bare ikke like. Så det her må man egentlig da bare etter hvert skjønne. Men det de fleste gjorde, det var jo etter hvert at de gjorde sånn, int. Det er ikke noe gærent med det. Greit. Poenget mitt nå er å ta ett og ett steg. Ja, det er banalt, men ikke rush av gårde, ikke lag masse avansert, men test, ok? Ja, nå virker det plutselig. Så fantastisk. Hva hvis jeg tar 4 da? Aha, det funker fint. Hva hvis jeg skriver E da, som er like i nærheten av 3, det er lett å komme bort i den. Nei, ja, det var litt dumt. Men så er det vi skal begynne å lese feilmeldingene våre. Ok, value error, invalid literal for int. Ok, så literal betyr at det var den der som ikke var gyldig som input til funksjonen int. Det er fordi at det der kan ikke representere et tall. Det der er ikke et helt tall, samme hvordan du ser på det. Og vi er vel enige at denne feilmeldingen her er ikke så veldig vennlig for brukeren. Så det her skal ikke en vanlig person som setter seg ned med å bruke et program få oppleve. Altså han kan få kastet den feilmeldingen der i trynet og finne ut selv at han må skrive et helt tall. Det skal vi fikse. Så det vi må finne ut da, det er før vi gjør det her, så må vi rett og slett sjekke om det er et helt tall. Sånn som vi gjør int fornøyd. Så vi må ta bort int igjen. Og så må vi finne ut, er det et helt tall? Og det kunne ikke dere vite at det var en funksjon for. Og det var derfor jeg sa fra på Facebook at dere kunne bruke en funksjon på det der hvis dere har lyst. Så vi nå vet hva choice er en tekststreng. Og den har en funksjon som heter isDigit. Så if not isDigit. Akkurat nå så skal jeg bare si feil og exit 1. Jeg kan forklare den der exit 1 etterpå. Men hvis det er en digit da, jo, da kan vi bruke int. Ikke sant? Så da sier vi at choice er lik int av choice. For det første skal vi bare se om det funker da. Som alltid. Nei, nå er jeg litt lei at jeg er på samme linje. Da vil vi bare hive inn en sånn, se om det hjelper. Der er den, ja. 3. Aha, supert. 4, det er feil. Hvis jeg skriver E da, sier jeg bare feil. Men det får i hvert fall ikke opp den ekle feilmeldingen. Skjønner dere den her fra 12 til 16? Jeg tar det en gang til, ja. Input,
når du bruker den funksjonen. Det du får tilbake da er en tekststreng. Så den variabelen choice, den er nå en tekststreng. Hvis du prøver å konvertere den til heltall ved hjelp av funksjonen int, så går det fint så lenge den tekststrengen din faktisk er et tall. At brukeren din skrev inn 37 eller 1. Men skrev han inn hallo eller et ord eller et eller annet som ikke kan gjøres om til et heltall, så krasjer programmet ditt. Veldig lite gunstig. For å unngå det så må vi sjekke. Og da kan vi sjekke da om den tekststrengen der er tall. Og tekststrenger, de har mange sånne funksjoner hvor du kan sjekke om det er tall, eller om det er bokstaver, eller hva noe det er. Så den vil da returnere om den tekststrengen inneholder bare tall. 137. Da sjekker den ikke om den inneholder 137, men den sjekker hver bokstav i tekststrengen om den er et tall. Så hvis du skriver 137a, så er det feil fordi at det siste tegnet i tekststrengen ikke er et tall. Så hvis det ikke er tall, så sier du for at det er feil. Hvis det er tall, så bruker du int-funksjonen. Og i stedet for å lage en ny variabel, så skriver vi over den gamle. Dette må dere skjønne på linje 16. Det er en helt vanlig konstruksjon i all programmering, at du kan ha den samme variabelen på høyre og venstre side. Så du bruker den på høyre side for å regne ut et eller annet, og så svaret av det tilordner du til det samme navnet. Og det kan se ut som svart magi, men det funker som bare det. Fordi at det som skjer på høyre sida, det skjer først. Det regnes ut, og du får et eller annet, og så tilordner du til variabelen på venstre sida. Det er veldig fristende å gjøre sånn som det her. Choice int, for å si fra at det her har vi konvertert til int. Du lager liksom en ny variabel. Det er ikke noe feil. Det er helt i orden å gjøre det, men ingen gjør det. Ok? Fordi at variabelen din som skal inneholde valget, den heter choice. Det er ikke noen grunn til å introdusere choice underscore int. Selv om det føles litt tryggere. Eller gjør det ikke det? Noen synes, i hvert fall har vært borte i at før, så synes noen at det er litt tryggere at ikke du har den samme variabelen på både venstre og høyre side. Men det går altså veldig fint an, fordi at høyre side regnes ut først. Du får deg et svar som tilordnes til venstre side. Eller på med andre ord, du skriver over det gamle innholdet. Men det går helt fint, for at du har gjort deg ferdig på høyre siden først. Ja, jeg kan ikke si det på flere måter, jeg. Bare bli trygg på at det funker. Og hvis dere aldri hadde tenkt på det som et problem før, så, så har jeg ødelagt for dere nå. Ok, så nå har vi gjort, skal vi se, feil input. Skriver jeg der bare. Så nå skriver jeg E igjen nå. Feil input. Men det er jo litt irriterende for brukerne å måtte starte programmet helt på nytt. Og det er da while-løkka kommer inn, ikke sant? For da må vi fortsette å spørre og spørre og spørre og spørre og spørre helt til han svarer riktig. Så while, true. Og det har dere sett i læreboka at vanligvis så har du while-løkker som går evig. Det er egentlig det vanligste. Det er veldig sjeldent du gjør noe annet. Og hver gang denne løkka går igjennom, så spør du om valget. Og så sjekker du om valget er riktig. Og nå må du ikke avslutte når det er feil, for det var bare i stad. Hvis det ikke er riktig, så skriver du at det er feil input. Bare sånn at han skjønner at programmet ditt... Prøv igjen. Og hvis det er riktig, da, jo, da kan vi gjøre sånn som det her. Vi konverterer til int. Men for å ikke bli spurt igjen og igjen, så må vi dytte inn et eller annet som avslutter varløkka. Da husker vi at det er break. Og that's it. Da har vi hjulpet han med å velge noe. Må bare teste at det funker. Skal vi se, vi har ikke lagret den der som UTF-8 her. Prøv igjen. Sånn. Og mitt valg er 3. Det funker helt fint, ja. Og mitt valg er
E, som ligger like i nærheten av 3-tallet. Feil input. Å nei, han trykte. Å nei, han er utrolig teit. Der fikk han det til. Ok. Det er nivået du trenger på å hjelpe brukeren. Øvre og nedre grense da. Det er vel bare å gjenta det samme da. User selects min. Og nå er ikke det lenger choice. Tenker jeg, nå kan vi godt si at det er min. Og så er det ikke ditt valg. Men det er, ja, kall det en nedre grense da. Og noen gang, hvis det der ikke er en digit, så er det feil input. Prøv igjen. Og hvis det er i orden, så er det min, og det er min int. Og så skal vi, og legg merke til at nå tar jeg hver enkelt bit, ikke sant? Først så spurte jeg om velge funksjon, og så spør jeg om min, og så spør jeg om max til slutt. Og dere ser at vi bryter grundig mot prinsippet don't repeat yourself. Her er det tre valgløkker som er helt identiske, og de gjør akkurat det samme, bortsett fra at de stiller forskjellige spørsmål. Det er eneste forskjellen. Så nå spør vi om øvre i stedet for nedre grense, og i sted så spurte vi om, ja, whatever. Men jeg skal fullføre det her. Max. Max. Og max. Ja, og så var det kommentaren der. Max. Og nå ser dere at her hvor det var hardkoda før, på nede her, det har jeg tatt bort, for nå spør jeg brukeren om alt det hele veien. Og fordelen med å dele det opp sånn som det her, det er at hvis han gjør en feil når han har kommet til øvre grense, så må han ikke gå helt tilbake til starten og spørre på nytt om konverteringsfunksjonen. Du gjør det på en måte ferdig med først velge funksjon, så velge nedre grense, og så velge øvre grense. Så slipper å starte, gå helt tilbake til start. Og så tror jeg det her funker relativt bra. Ja, ja, 3, nedre grense, 10 til 40 grader. Ja, så 40 grader i Fahrenheit, det er 104. Ja. Supert, veldig bra. Bra jobba. Er dette vanskelig for dere? Yes, fordi at dere har ingen erfaring med programmering whatsoever. I hvert fall de fleste av dere. Men prøv å bryte ned de små biter. Prøv å ikke løse alt samtidig. Og jeg vet at alle dere andre, dere, nei, ikke alle, men mange nede på labben i alle fall, de gjorde det motsatt. De begynte med behandling og brukerinput først, og det er helt greit det. Mens jeg ville ha tatt den nederste biten først, på en måte var det som var selve jobben. Det andre var bare garnityr for å gjøre det brukervennlig. Og sånn er programmering. Det er masse funksjonalitet, og så er det masse feilsjekking for å gjøre det brukervennlig. Bare tenk når dere er i nettbutikk, så mye gærent dere kan gjøre, og hvor mye de har tenkt på, hva slags kødd dere kan gjøre når dere kommer til denne handlekurva, og dere avbryter midt i betalingen for dere skulle ha et par sokker til. Alt dette må programmereren tenke på. Derfor, når du jobber med sånne oppgaver, så kan det av og til være lurt å tenke på hva er det viktigste skriptet mitt gjør først, liksom funksjonaliteten eller jobben, og så alt det med brukervennlighet, eller robusthet da, med et finere ord, etterpå. Tre funksjoner, tre valgløkker, og så en sammensatt if som velger mellom de tre. Og så bryter vi som sagt med don't repeat yourself. Skal vi fikse, nå gjør vi det tre plasser, nei, to plasser. Her, i if-løkka, så gjentar vi oss selv tre ganger, og vi gjør det med while. Skal vi fikse en av dem da? Og lar vi dere fikse den andre? Ok. Da gjør vi om denne til en funksjon. Def. User choice. Og den tar som input en tekststreng. Det som det skal spørres om. Og vi skal ta utgangspunkt i den valgløkka der, så vi kan bare rykke den inn. Så det funksjonen gjør, det er at den stiller et spørsmål. Ja, men det spørsmålet kommer jo inn i strengen der oppe. Og vi kan godt hive på et linjeskift, eller kanskje det til og med er bedre å gjøre sånn som det her. Skal vi se.
at vi gjør sånn og setter en markør for hva vi spør etter, så printer vi ut spørsmålet først. Akkurat det der legger ikke jeg meg borti, men vi printer ut. Og choice, det er såpass user choice int. Jeg skal fortelle hvorfor jeg kaller den det etterpå. Choice, det er såpass generelt at jeg synes jeg er et fin variabel å fortsatt kalle det. Is digit, og i stedet for break her, så kan vi si return. Det eneste funksjonen her, den driver og spør igjen og igjen og igjen, og når du er fornøyd, når du har fått et heltall til svar, så returnerer den det. Og da kan vi wish vekk med min og max. Og så sier vi altså at choice, det er lik user choice, den funksjonen vi har lagd, int, og hva var spørsmålet? Og nå var jeg så dum at jeg tok det bort, men jeg sier bare velg 1, 2 eller 3. Sånn. Sånn. På den måten her så får jeg tak i valget hans hvor han velger metode. For da går han bare opp hit, og så skriver det der er jo input inni den funksjonen her, så den skriver ut spørsmålet mitt der, og så spør han, og så sjekker han er det heltall. Hvis ikke, så går han tilbake igjen. Og hvis det er heltall, så returnerer han tekststrengen konvertert til int. Og ja, sier vi er litt lat, så tar vi og gjør sånn. Minverdien da, jo, det er den samme funksjonen. Men i stedet for velg 1, 2 eller 3, så er det nedre grense. Og maksverdien er selvfølgelig maks, men øvre grense. Øvre grense. Vi må bare teste at det fungerer igjen da. Sånn. 1, 2 eller 3. Ja, vi tar 3, nedre grense, 10, 50 grader nå. Ny rekord. 50 grader er 122 grader Fahrenheit. Nå begynner det å bli bra. Nå har vi en, ja, det her er fantastisk arbeid, altså. Nei, men skjønner dere, don't repeat yourself. Den valrøkka her, den hadde vi 3 ganger. Ta og gjør noe til en funksjon, da. Så bruker du den 3 ganger. Hvis det er en feil i den her, hvis du har lyst til å rette at det spørrestegnet her skal være 3 spørsmålstegn, ja, da retter du det 1 plass i den funksjonen, ikke 3 forskjellige plasser nedover i koden din. Men jeg synes den er fin sånn. Og så som sagt, dere skal få lov til å gjøre det samme på de siste 3 her, for å unngå å gjenta dere. Det klarer dere. Så, og hvorfor jeg kalte den her user choice int? Jo, fordi at det her var en funksjon som forventet et svar som var heltall. Den her fungerer ikke på float, nødvendigvis. Den fungerer ikke på andre ting, fordi at det siste vi gjør er å kalle int-funksjonen. Så den er ikke 100% generell den her. Vi kunne gjort den enda bedre. Men det tar vi og bevarer holdt på å si, til enda mye senere. Men jeg synes at det er viktig det her at dere skjønner at vi kan ta kodebiter som vi har skrevet selv og innse at den kodebiten har vi faktisk brukt på nytt, helt lik, flere ganger. Og så gjør vi noe til en funksjon for å unngå å repetere det selv. Så en annen ting jeg liker å gjøre, det er at jeg sier fra der hovedprogrammet begynner, altså når vi er ferdige med funksjonene våre. Da har vi 3 minutter til å bruke til å gjøre det her om til et bibliotek. Fordi at vi hadde, la oss si at dette er noe vi har lyst til å bruke flere ganger. Og det har vi jo sikkert. Og hvorfor ikke kalle det for my library? My library. Altså alle de funksjonene som, for eksempel, alle de funksjonene dere lager i løpet av det kurset her, for moros skyld så kunne dere ha dyttet de inn i den filen som heter my library, som inneholder funksjonene. Sånn.
Og akkurat nå så ser dere at de inneholder de fire funksjonene som jeg definerte. Ferdig. Og hva gjør det med koden min? Jo, det er at da slipper jeg det her grapset her oppe. For da kan jeg si from my library import de funksjonene jeg trenger. Ok, det var det første. Vekk med den. Og så skal vi hente ut den funksjonen. Vekk med den. Og så skal vi ta begge linjene en gang til, for jeg vet jeg skal ha to funksjoner til. Og den der Celsius jeg har lyst til å bruke. Du henter altså ut de funksjonene du har lyst til å bruke i akkurat det skriptet her. Og den siste vi trengte, det var user choice. Sånn. Ja, der har vi løsningen på oblig 3 i kortvarianten. For der har du tatt bort all grapset. Det her er logikken i skriptet ditt, er det her. Men så har du skjult veldig mye inn i user choice int da. For det er den som har den while-løkka og sånn. Og så noen gang så må vi bare sjekke at vi har klart å skrive rett og sånn. 3, 10 og 20. Ja, supert. Ja. De siste tingene her, å putte det inn i en sånn library, altså, det er bare garnityr for at det skal se oversiktlig ut. Men det ser jo litt mer oversiktlig ut nå enn det gjorde fra starten av. Poenget er ikke at dere skal reprodusere det jeg har gjort. Det er ikke det som er poenget i det hele tatt. Men se på den koden dere leverer eller har levert. Hvordan kan dere gjøre den bedre? Dere trenger ikke engang ha samme struktur som jeg har hatt. Men tenk på hvordan kan du gjøre din løsning bedre. For det noen har gjort, det er selvfølgelig å ta en del av de spørsmålene her. Min og maks, og gjøre det inni her. Ikke sant? Jeg skal vise dere at det der er ikke så dumt som det ser ut til. Dette er en alternativ måte å gjøre det på. Hvorfor er det fint? Jo, for da kan du si nedre grense for norske kroner. Og det er jo litt koseligere melding å få. Er det ikke det? Og her nede kan du si nedre grense for temperatur. Er dere med at... Nå gjør jeg det på en annen måte, og kanskje den er like så bra, men fordi at jeg har definert funksjoner, så gjør det ingenting. Hvis dere ikke har funksjoner, så blir det veldig mye kode som gjentar seg selv, og det blir vanskelig å få oversikt da. Ta en nedre grense for norske kroner. Ja, det er kjekt. Da får han bekreftet noen gang at det var det han valgte, så han skjønner at han holder på med riktige ting. Og det var 100 og 110. Supert. Når det gjelder de her svarene her, nå er jeg over tida. Det der er jo ikke noe veldig kjekt svar, altså du har ikke lyst til å vite at det er 10,9890 euro. Du vil ha det avrundet. Hvordan dere gjør det, det kan dere velge. Dere kan bruke int-funksjonen for å bare konvertere det til et heltall og si at det er nok. Det er nøyaktig nok. Dere kan bruke round for å avrunde det til de sifferne dere vil. Eller dere kan bruke spesifisering i format, hvis dere bruker den formatfunksjonen for tekststrengen. Så kan du si at det kan være en float med to desimaler, for eksempel. De tre der kan være like så fine. Men akkurat det der er jo stygt som bare det. Men det er svar på obliggen og så videre, men jeg tror ikke en kunde hadde blitt så veldig glad hvis han fikk vite at 100 norske kroner er verdt det der i euro. Så som et minimum så kunne du altså ha tatt int her da, for å kutte av tallet bak. Og kjøre det en gang til. Skal vi se. Ja, der har vi nok artig feilmelding. Vi tar den da sammen. Sånn. Linje 14, elif, invalid syntax, syntaxerror. Og den første plassen han oppdaget var på den fn.
Den her kan være litt vanskelig å finne ut av. Så feilen skjer før, husker vi det, at når hatten står på den siste bokstaven, så er feilen oppdaget på starten av ordet der. Så før elif der, så er det noe gærent. Så før elif, det betyr i prinsippet at vi er på linja før. Og nå ser dere vel feilen, det er parentesen. Er den der lett å se? Nei, egentlig ikke. Men du vet, nå sier Python til deg at jo, det er før elif. Ok, gå før elif da. Og så ser du, åja, de røde parentesene matcher ikke, for der er det en parentes til. Ja, ok. Det var sikkert det han tenkte på. Ja, det var det sikkert. 1 og 10 og 20. 1 og 2. Det var noe litt lite. 1 og 2. 1 og 2. Ja, selvfølgelig. Ja, det blir rundet av, ja. Fordi at jeg tok så små tall. Ok. Vi holdt på med 100 i stedet, vil du ikke det? Sånn, ja. Greit. Jeg lurte på hvorfor jeg forventet å få 19 og sånn, så lurte på hvorfor jeg fikk 2. Ja, det er greit. Takk for i dag. Lars kommer på labben på tirsdag, og jeg er på onsdag. Og de som har noen brennende spørsmål akkurat nå, må gjerne bli sittende. Jeg har et kvarter til. Men ellers, takk for i dag.